tøsdagen, ta 19. april 2016, var en skjermeste dæver ut av Silak og Gjæstø Grønlandet. Siggi Pedersen, som hev bo i bygdene Kumjot i mer enn 20 år, kom vi ståra glasfiberbadesunnen til Tasilak vid Færafalche og etter vøren for KNI til handelen i Kumjot. Siggi som eier og reker firma i Siggi Tors, hev tog verju i Tasilak trutjafirnar over jo er. Ta var hevusen ikkje så tjukker. Etter tjukkan vedrarus utfarmanar valde Siggi a gjerne rönd a sigla for KNI. Men Siggi stundum måtte stegga av vegna små úsur kjemur kölevatne, som vanligt úslugar sigling, så gingi folk til og fra badnum av úsnum. Ein jolla benytta seg chansen a sigla úr kjallavörnum, tja Siggi. Nei folk var komi oman á kajina að taka móti fyrsta skipi, og man svo kan sia. Eitt annað sum eisini sér mest hendan dagin var at ta brotliga kom stormur frá innlandshúsnum, vanliga røpt Pidarak. DMI hei varsla 20-15 meter um sekundi, men ta blei nekv herrar. Tan stormurin plia vanliga að vera sér kaldur, men svo var ikkje hesfer. Ta mundu vera mong sum ikkje trúi sinna egni eigun, ta termometri vusti 16 grader frá morgunstundin í au. Det måtte nok eisne komme overst av DMI, som ikkje hadde tendt seg Pidarak-lampene, som annars blir å blinka 40 timer, og en Pidarak-stormer byrjar. Hesen heite vinteren vi røpter fønvinter, som kald tørr luft, som kommer høgt ur luften innenfra innlandshusene, og vi hita opp av trusene. Etla tan såkallet syklepumpe-effekten. Det var sagt at været ser stort, men hesefer var det bare ser høyt, og var det i atlandegjen og ut av natten av vi. Etter at Siggi hei struts i Jøgnusen ut fær tøymer, kom han til kajina ut av Silak. Han gjør det degene sin det mer å ha tøyer igjen, via blasa vi hatt noen, når Storfjöld var møtt opp, er hitje etter om den frintlige og veldomte utlendingen for å mekne å komme til Gnusen. Det var ikke noe problem! Nei, det vet man ikke før det er heftig! Nei, nei! Det er mange mennesker på havnen, hva? Det er mange der er glade for første skip. Det er alltid spørsmål på en vei, men jeg har ødelagt turen. Ja, ja. Vannet? Etter at hava lasta baten vi friste vörun, dritje vörun og æsindra fyrra falche, silti Siggi atter til Kumjot.